Jens Erik Grønli Hansen og Erik Saez. Nuno Saez, han er sponset av Storgaten Eiendom og Horten Apartment. Og nummer 87 Alex, han er sponset av Speaker. Bare hold plassene. Det er dårlig ting. Ja, men det kan stå litt der. Ja, ja. Skrudder du ikke på det der rokokko-beinet ditt da? Du vet alt om Vikk er noe dyr da? Jo, jeg vet alt om jeg er ikke så god skrudd på ballen litt. Så er det foran fra venstre. Martin, du klarte den tiden vi var unge, for da var det sånn, da var det sånn søm på ballen. Midtere stod det på. Hva sier han? Jeg tror ikke den var rund. Jeg tror jeg prikker ut. Jeg tror ikke den var rund. Det er noe så enkelt for meg. Da har vi fått Norgesmesteren og Norway Cup-vinnerne på plass her. Og følgende gamle kjente ølspillere er til stede. Det er Kjetil Banik, Martin Øring, Espen Røkås, Rune Horn, Rune Melsom Olsen, Thomas Sten Hansen, Jonny Nordby, Roger Omien, Roar Andresen, Ronny Velaska og dagens trener Trym Bergmann. Dag, min sønn, var også med på det laget, men han kunne dessverre ikke vært til stede her i dag.